Come here. Lastebiler. Enorme sjanser. Meine Tochter! Laste bilene. Ikke en dråpe. Forstår du? For deg, jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Vi fortsetter fremme, Solveig. Våkne opp! Våkne opp!
Solveig, våkna opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det er her de distribuerer tungtvannet. Denne kommer jeg til å trenge. Der er vannet. Hit!
beim Kämpfen wenigstens genauso aktiv wäre. Er ist halt jetzt kein Mord. Das muss er nicht über. Yeah!
Den metalldøren. Jeg må ødelegge alt.